den här praten, så att där må vi starta på klocka. Bara lite grann praktisk information. Det är toalett in här till högra. Och så är det nog värmemeldingen är gode, men visst det skulle börja dryppa så har vi möjlighet till att dra in. Om det drypper för mycket så har vi möjlighet att dra in dit och där är det en del stolar men säkert inte nog till alla. Så då må någon av oss ta med stol i tillfället, men vi Yr säger att det ska gå bra. Så vi satsar på det. På vägna av fotofar så vill jag önska välkommen till den här midsommarpraten. Allt bra med ljuden? Nej. Jag har lite ljudproblem här. Lyden är god live men är lite på streamen här. Ger du signal? Ska vi testa nu? Är lyden grej Kent? Allt bra? Kjempefint. Ja, vi kör igång igen. På vägen av fotfar så vill jag önska välkommen till den här midsommarpraten. Och på fredag så skulle Hans-Wilhelm Steinfeld ha haft med gruppen till Sankt Petersburg och Moskva. Och det vart du inte nog av i dessa tider. Och jag vet det sitt folk här som skulle varit med på tur också, i vår. Med Steinfeld, stämmer inte det? Så är jag väldigt heldig att han tog turen hit till Leikanger på den vackraste tiden av året. Steinfeld han har ju brukt tiden gott, i coronatiden gott och skrivit bok om Putin och startat på doktorgrad i historia. Så det är inte bara Netflix där i gården som på oss andra. Det och Netflix också. Då kan jag bara ge ordet till dere to. Ja. Då ønsker jeg velkommen til en samtale, Hans-Wilhelm. Det ikke første gangen du i Sogn. Du har vært flere ganger med innan med fotefar. Du samler fullt hus, du og Frank Aarebrot, på Kulturhuset i Sogndal. Du har varit inviterad av Senior Universitetet i Sogn. Och du hållit 17 maj-tal i Vik för 3 år sedan. Så välkommen tillbaka. Kjekt att ha dig här. Tack för det. Jag har hållit för 30 år sedan i Förde. Ja. Det är midsommar. Och det är ju en helt annan år och sommar för fotefar. Som det är på grund av pandemien. Men vi är i fotofar, vi är på offensiven och vi planlägger nya turer. Vi ska faktiskt ha 3 turer nu. En till Färöarna, en till Island och en till Balestrand i år. Men med Rysslands turer så blir det för till nästa år. Kan du göra något parallell till den här historien till pandemien, Hans-Wilhelm? Och ja då. Det är säkert många av er som har varit runt i centraleuropeiska byar. Och kommer dere till en av de centrala platserna i Wien som heter Graben, så står där en svär pestsöyle mitt i centrum. Och slike står över hela centraleuropa och det var de som överlevde pestene. I byen Pécs i Ungarn. På torget, der har ungarerne satt et kors over halvmånen på den gamle tyrkiske moskeen. Så står der en pestsøyle, og mannen som reddet Wien fra ungarerne
Kong Janos Hunyadi. Det er Balkanportalen. Disse pestsøylene ble bygget av Herrens pris når folk hadde overlevd byllepesten. Men når vi sitter i vakre Sogn og Fjordane, så er det jo ikke mulig å ikke nevne 1349, og vi generer oss ikke i fotefar for å minne om Soga. Jeg tenker på Svartedauden, Jostedalsrypa. Det tok jo 40% av befolkningen. Den gangen hadde ikke vi moderne medisin, det tror jeg vi skal være veldig glad vi har i dag, og en god levestandard. Men vi ser, vi hadde spanskesyken 1918. I vår moderne tenkning så vegrer vi oss for å erkjenne at mye av det som holdt befolkningseksplosjonen i sjakk frem til i hvert fall andre verdenskrig, det var pandemier, det var hungerskatastrofer, og det var flommer. Vi har vendt oss av i vår gode trygghet med å tenke over det, men som sjefen for Verdens helseorganisasjon sa i går på Dagsrevyen, dette kan vi komme til å slite med i 2-10 år fremover. Så ser jeg en annen parallell som også har dette med vår sviktende hukommelse å gjøre. Vi har sett nok en gang en tragisk utvikling i USA, hvorpå bystyret i Brussel fatter vedtak mot å endre, eller for å endre gatenavn til alle som har hatt med kolonialismen å gjøre. Der er forslag om å rive statuen av Winston Churchill, fordi han visstnok hadde ugreie synspunkter da han satt i Cape Town og skrev om boerkrigen i 1905. Det hadde han helt sikkert. Men vi har jo fortielser i Norge selv, og det er på tide kanskje at denne pandemien så å si renoverer realismen. Det er 100 år siden Knut Hamsun fikk Nobels litteraturpris for Markens grøde. Det er kontroversielt i Norge om vi skal markere dette. Da er det jo bare en ting å si, at vårt syndrom på fortielsesfronten er veldig godt symbolisert med Knut Hamsun. Fordi vi må snart fatte og begripe at et menneske som var nazist også kan skrive store romaner, det må vi få ned i fordøyelsen vår. Vi har mange andre fortielser. Jeg skal ikke dra alle sammen. Jeg skal bare sitere to. Den ene var kamerat, den andre var lord, men ble sør. Og det var Karl Marx som minnet om at historien opptrer først som tragedie, senere som farse. Det er ikke farseaktig det vi har opplevd nå, men Sir Winston Churchill, Rasmus, han sa at den, for å si det på nynorsk, den er dårlig budd på framtid som ikke kjenner fortid. Godt sagt. Vi i Fotefar, tilbake til Tura, vi har begynt så forsiktig i år med 2 turer innenlands. Men til neste år vil vi bli ut i, vi er til 10 turer innenlands. Og en av de vi er på planleggingsstadiet nå, så vi kan ikke gå så mye ut med det, men det kommer til høsten. Og, men noe annet en tur, det er med Hans-Wilhelm Steinfeld, som ressursperson og foredragsholder og reiseleier. Og den har vi kallet med Hans-Wilhelm Steinfeld i fotefara til Shetlands-Larsen. Og den går på krigen i Vestland fylke og motstandsrørsla her. Og for de som ønsker det, en snartur til Shetland, over havet til Shetland. Det er, vi kommer tilbake og skal følge med på det. Men til neste år, og det er jo gå i Østerveg, Hans-Wilhelm, så er det 80 år siden Hitler-Tyskland gikk til angrep på Sovjetunionen den 22. juni 1941. Kan du si litt om bakgrunnen for den? Ja, det er klart at BBC hadde et poeng for en god del år siden da de lavet en dokumentasjonsserie om krigen på Østfronten. De kalte det for Den glemte krigen. Det er all mulig grunn til ikke å glemme det som skjedde på Østfronten.
som Vladimir Putin. Jeg ikke formann i hans fanklubb, men han sa i Jerusalem i vinter da de markerte 75 år for befrielsen av Auschwitz at de mistet 27 millioner borgere under 2. verdenskrig. Det var kolossale tall. Og denne glemte krigen på Østfronten har noen grusomme dimensjoner som undrer seg vår forståelse. Bare ved slaget ved Stalingrad, det kulminerer i februar 1943, så mister russerne 1 million mann. Bare ved det slaget. USA mistet samlet under 2. verdenskrig 400 000 mennesker. Det var mangel på soldater ved Stalingrad. Det farligste du kunne gjøre, det var å skubbe ammunisjonstralene på skinnebelagte lektere for å få ammunisjon fra Volgas venstre bredd til høyre bredd, vestlige bredden. Det skjønte jo tyskerne, at den ammunisjonen burde ikke komme over elven. Og hvem fikk jobben å skubbe de tralene over? Livsfarlig jobb. Ungene. De hadde mangel på soldater, de hadde ikke mangel på barn. Og slik slåss du når du slåss med kniven mot strupen. Det var dårlige krigsforberedelser. Russerne hadde knapt støvler å gå med. Derfor blir utover dette krigsåret 41, ikke minst de norske konvoiene fra USA og Scapa Flow i Skottland, veldig viktige. Det var så vidt de overlevde de første krigsårene. Så dårlig forberedt var de på dette barbariet som slapp løs på dem. Du hadde også hatt en ikke-angrepspakt mellom Hitler, Tyskland og Stalin, Russland. Hvorfor var det i august i 39, så fikk vi den Ribbentrop-Molotov-avtalen? Altså, det er en deling av Polen, en hemmelig avtale. Sovjetunionen skulle få baltiske lander. Ja, til og med var det avtalen Finland. Hva motiv hadde både Hitler og Stalin for å gå inn på en ikke-angrepspakt? Det er mulig at det blir å banne kirken. Men Stalins London-ambassadør Ivan Majski skrev for 40 år siden en bok som heter «Hvem hjalp Hitler?». Den er bekreftet av den britiske historikeren David Faber, som skrev boken Munich i 2009 og viser nazisympatiene ikke bare Neville Chamberlain, men dypt inn i det britiske establishment. Sågar Churchill senere, informasjonsminister, pressebaronen Lord Beaverbrook, sier etter Münchenavtalen i 1938 at Hitler er en grei kar, han kan vi gjøre business med. Hva var det som skjedde? Jo, krigen begynner jo i 1. september 1939, invasjonen av Polen. Der gjøres et forsøk. Der gjøres et forsøk på å etablere en antinazistisk koalisjon mellom Frankrike, Storbritannia og Sovjetunionen. Men det var meget halvhjertet. Eksempelvis britene. De sendte en delegasjon til Leningrad som skulle forhandle dette med Josef Stalins regime. De fløy ikke. De tok dampbåt. Jeg tror de brukte 5 dager fra London opp forbi Jylland og inn. Og da de kom frem, så hadde ikke de engang med seg skriftlige forhandlingsfullmakter. Frankrike var ikke mye bedre, og dette var altså ikke troverdig sett med sovjetiske øyne. Det var da Stalin sa, og hvor mange divisjoner disponerer paven i Roma? Ingen, selvfølgelig. Da er det at Josef Stalin i sin desperasjon, og han var desperat, inngår denne ikke-angrepsavtalen med Hitler, Ribbentrop-Molotov-avtalen. Ribbentrop var tysk utenriksminister, Molotov var sovjetisk. Selve avtalen er grei, en ikke-angrepsavtale, men det er de hemmelige protokollene du er inne på som var forferdelige, og som først blir egentlig publisert i 2010. Det var altså to hemmelige protokoller. Den ene ga
Da gir Hitler grønt lys for å annektere de tre baltiske statene og østlige Polen. Det med Polen liker ikke polakene å høre hva jeg nå har å si, for russerne tok tilbake 211.000 kvadratkilometer av Polen. Nøyaktig det samme som polakene hadde tatt fra russerne i 1919 under intervensjonskrigen. Så tok de Bessarabia fra Romania og inkluderte det som ble Moldova. Dette kalles for skammens protokoller, og de ble fortiet helt til daværende president Dmitrij Medvedev offentliggjorde dem i april 2010. Så denne ikke-angrepsavtalen, det var en panikkhandling. For Stalin trodde først krigen skulle komme i 1943. Han var blitt behørig advart. Men det var livsfarlig å avvike Stalins anslag. Han trodde på en tysk krig fra 1943. Så sitter der en toppspion som heter Richard Sorge i Tokyo og hadde fått snusen i at operasjon Barbarossa begynner 22. juni 1941. Han advarte, han var medlem av Sovjetunionens militære etterretningstjeneste. Han ble ikke trodd. Han ender i galgen i Tokyo i 1944. Så at ikke de var advart, det var de. Og der er jo under Putin laget en veldig berømt film som heter Festningen i Brest. Det er det første punktet som blir angrepet 22. juni 1941. Og den filmen kom for noen år siden, en stor, meget godt laget film. Og der er det tre fortielser, Rasmus. Det ene var at som de har holdt munnen om i alle disse årene. Prøv det i hvert fall. Krigsforberedelsene var dårlige. På ungarsk er det et flott ordtak som heter «Det lå på nivå under rumpen på en frosk, Maria». Og det andre, det var at det brøt sammen ved fronten, og at jødene gjorde en viktig innsats i partisanbevegelsen. Det tredje var at alle sovjetiske krigsfanger i 1945, som hadde sittet i Tyskland, ble deportert til Sibir. Faen til krig, unnskyld uttrykket. Ja. München-avtalen. Du har vært inne på det, men Chamberlain. Det ga jo tyskerne til å ta Sudetområdet. Og også åpnet vel opp for tyske angrepet på Polen. Danzig. Hva skal vi si som Hitler, han vann jo på ikke-angrepspakten, for det ga han ryggen fri til å ta Polen. Så vi kan skjønne hans motiv til å gå i ledtog med Stalin. Men for kommunisterne i Europa var det her en horribel avtale. Kan du si litt da? Også for kommunisten i Norge var det et sjokk. Ja. Husk hvordan krigen startet, invasjonen av Polen. Det ble kalt for the phony war, den rare krigen. Det ble jo nesten ikke løsnet et skudd før tyskerne omgår Maginot-linjen og tar Frankrike rett i kjølvannet på invasjonen av Norge i april 1940. Først da begynner krigen for alvor. Stalin spilte med Hitler. Under hele 30-tallet hadde tyske offiserer i strid med Versailles-freden fra 1918 fått lov å trene illegalt. For Tyskland var bundet av Versailles-fredens diktat om demilitarisering, men de fikk øve i Sovjetunionen, og det fortsatte etter 1939. Så det var jo et bizarrt spill som ble drevet fra sovjetisk side, og de fikk jo betale med blod for å si det forsiktig. Men krigen er veldig rar frem til våren 1940. Jeg anbefaler alle som er interessert å gå og kjøpe professor Tom Christiansens biografi Otto Ruge, feltherren. Han ledet det norske felttoget i 1940. Så får dere se hva vi hadde å rutte med. Det er klart at lett var det ikke.
Du kan si at vi har snakket om den russiske fare. Og Norge har aldri vært i krig med Russland. Men russerne, de har vært angrepne av franskmenn med Napoleon i 1812. De var angrepet av Tyskland og Østerrike under Første verdenskrig. Så det har vel fryktet Europa. Men vi har også fryktet Russland, og de har okkupert, invadert flere land. Tenk på Østeuropa. De har tatt deler av land, Krim, og østlige deler av Ukraina. Så det eneste staden der russerne har trekt seg tilbake, Hans Wilhelm, det er vel i Finnmark. Og det er noe at i mai 45, den øverstkommanderende for den russiske arméen, sovjetiske arméen, han ville rykke sørover helt til Narvik. Dette er kjent nå. Men det som forundrer en, og kan du gi en forklaring, hvorfor ga Stalin ordre om å trekke soldatene tilbake igjen? Ja, han het Marshal Kirill Meritskov. Ja. Han som leder et svært opplegg. Og det er angrepet mot tyskerne i Karelen i 1944. Han startet krigen på en dødscelle i fengselet Kristi, til Korset i Leningrad, 22. juni 1941, og ventet på å bli skutt. Stalin drepte 70% av alle offiserer over majorsgrad. Så kommer de inn og henter med et skoff, henger de på han i generalsuniform i stedet for å henrette mannen og sender han til fronten. Det er han som får jobben, den store operasjonen, med å prøve å avskjære den største retrett under 2. verdenskrig, Wehrmachts tilbaketrekning, 1500 kilometer fra Karelen til Skibotn og videre til Mo i Rana. Det er grunnen til at vi i 1945 har 400 000 tyske soldater her i landet, og ikke bare 200 000. 200 000 kom fra Karelen. Dette er Kirill Meritskov. Og denne operasjonen, han klarte ikke å forpurre den retretten. Men som en ren sidevirkning, frigjorde han Øst-Finnmark. Så er det, og dette står i en dokumentsamling som er gitt ut av Norge og Russland sammen, og dette er nybrottsfelt innenfor faghistorie. Det som er kjent er at arméledelsen i Kirkenes sender et telegram til Stalin 11. juni 1945. Nå står vi her i Nord-Norge. Skal vi ikke like greit rykke frem til og med Narvik og få disse isfrie havnene som vi har diskutert i 150 år? Og dette kommer til Stalin, og beskjeden tilbake er nei, dere skal hjem. Og dermed ble Norge, med et unntak av sovjetisk kompani på Bornholm, det eneste landet hvor russerne hadde vesentlige hærstyrker, der de trakk seg tilbake. Da står faghistorikerne opprådd i motivanalysen som du egentlig fisker etter nå. Nå er ikke jeg en sigøynerkvinne med glasskule, men jeg har syslet litt med dette spørsmålet. Det er ikke urimelig å anta, vi vet ikke konkret, bortsett fra denne refererte episoden Stalin beordret hjem. Men hva tenkte han? Det er rimelig at han hadde respekt for Norge som en aktiv alliert. Det fremgår av memoarene til krigstidens ambassadør Anvor i Moskva. Så har vi konvoiene som jeg nevnte så vidt det var. De var viktige. Det døde jo et par tusen norske sjøfolk. Vi mistet jo 10.000 mann under krigen totalt. Men de konvoiene var veldig viktige, særlig tiden 41, og spesielt i 42, de sto uten elementære stridsmidler. Og dette kom på norsk kjøl i høy grad. Britiske å bevares, enten direkte fra New York, eller via Storbritannia, at de fikk de tingene britene kunne unnvære. Så hadde du naturligvis forsyningslinjen fra USA til Vladivostok. Så er det en tredje, vi ser nesten gjemt han herfra, forsyningslinjen. Og det er den transiranske jernbanen som britene kunne bruke. De skipet krigsmateriell inn Persiske bukt, gikk rundt Sør-Afrika, og så gikk det på skinner inn til Sovjetrepublikken Aserbajdsjan, meget nær
Stalingradfronten. Det var en vossing som bygget den jernbanen. Han het Ole Didrik Lærum, og han hadde gått på Tekniske Høyskolen i Trondheim. Han ble member of the British Empire for denne jobben. Han var sjef for 90.000 jernbanearbeidere i Iran i 1943, og sluttfører denne jernbanen. Og hva var det som var det geniale med ham? Han hadde bygget Flåmsbanen, vært med på det. Og det er veldig vanskelig å få tog til å gå opp i bratt skinnegang, for da spinner de på jernskinnene. Så han utviklet teknologi med 8-talstunneller, og det var alpelandskap i Nord-Iran mot det Kaspiske hav. Slik forserte han fjellene. Var ofte i Moskva, hadde mye med ambassadør Anwar å gjøre, og det er det tredje punktet jeg antar ligger i Stalins motivanalyse. Og Ole Didrik Lærum, han satte for alvor Tehran på kartet til Stalin, slik at Josef Stalin hadde aldri vært oppe i et fly. Han var livredd for å utsette seg for fysisk fare. Men i desember 1943 skal de ha det første toppmøtet, Roosevelt, Churchill, Stalin. Da sier Stalin, det skal skje i Tehran. Og for første gang, og antagelig siste gang i sitt liv, gikk han opp i et fly for å rekke frem til toppmøtet. Og det tror jeg, og det skal jeg jobbe med nå, det er det jeg har lyst til å ta doktorgrad om. Hva gjorde at Stalin trakk seg ut av Norge? Får vi et sikkert svar på det, så er det mye som må omskrives i norsk historie i tiden etter 1945. Dette var langt svart, men det var godt svart. Veldig godt svart. Ja, veldig godt. Vi gleder oss til, ja flott, vi gleder oss til, du kommer nærmere, noen antyder det var Churchill som påvirket Stalin, men det er vel vanskelig at Churchill kunne ha så stor autoritet. Churchill var klassefiende for Stalin. Ja. Jeg har tenkt å begynne neste bok. Jeg kommer med en bok nå som heter Putin. Han har styrt landet i 20 år. Men altså, bare å tenke seg større kontrast enn Blenheim Palace, i Woodstock, nå for Oxford, Marlborough-familiens sete der Winston Churchill ble født, og den lille hytten i Gori i Georgia der Stalin ble født. Større materiell forskjell, Rasmus. Det må være dine utvandrere fra Vik i Sogn til USA. Det. For det var kontraster, og de fant aldri tonen. Nei. Det var en kolossal gjensidig respekt, men de ble ikke kamerater. Skjønt Stalin, i 45 så gir han seiersorden til postmortem Franklin D. Roosevelt og Winston Churchill, ja. Og seg selv. Ja. Men vi vet nå utfallet av krigen, og vi vet at sovjetrussene, de gikk vester og vester og tok Berlin, og vegen var klar fremover. Vi historikere skal ikke tenke på kontrafaktisk hvis det ikke hadde skjedd det som skjedde. Men det er spennende. Men det er spennende å leke med tanken. Og da, vi hadde de samme professorene på Historisk Institutt. Ja. Vi fikk pekestokken hvis vi prøvde oss på sånne kontrafaktiske spørsmål. Men da er det store spørsmålet. Hva hadde skjedd, hvis du skal begynne å tenke her da, kontrafaktisk? Hvis Vestmakten ikke hadde makta invasjon i Normandie 6. juni 44, ville hele Tyskland, Frankrike, Belgia, Nederland ligge åpne for sovjetrusserne? Og hva hadde da den geopolitiske resultatet vært? Тогда мы сидели сегодня здесь и поболтали по-русски. Oversatt. Vi hadde sittet her i dag og snakket russisk hvis ikke det hadde skjedd. Det er kortversjonen. Men det er jo klart at hvis ikke tofrontskrigen hadde kommet, så hadde Hitler hatt lett spill. Og Stalin er jo veldig på, det er jo hovedtema for Tehran-konferansen 1943, få i gang den andre front. Vestmakten var ikke i stand til det. Engelskmennene hadde ikke krigsmateriell, og jeg tror faktisk, jeg har vært pløyd igjennom de 12 bindene av Churchills memoarer, som han får Nobelprisen i litteratur for, jeg tror det var i 56. De kunne ikke så godt gi han fredsprisen. Han hadde jo vunnet en krig, men han fikk Nobelprisen i litteratur. Etter å ha saumfattet og andre kilder, så må jeg jo si at
at vel, Churchill sverger på at de tynte arsenalene så mye de kunne, og når det gjelder å sende ting videre. Så hadde ikke den invasjonen lykkes, den het jo Operasjon Overlord. Ja. Mange nordmenn var med der, først på Balkan og så i Normandie. Ja. Så hadde jo Hitler kunnet bruke alle sine militære ressurser på Østfronten. Ja. Og da hadde det ikke gått veien for russerne. Og du tror det? Nei, det tror jeg ikke. Ja. Og det skyldtes våpenovermakten, særlig panser, særlig fly. Husk at for eksempel jagerfly fikk de fra USA helt frem til at, i hvert fall våren 43, og så begynner langsomt den sovjetiske flyindustrien å komme på beina. Ja. Og ingen vinner en krig uten å ha kontroll over luftrommet. Sånne ting kunne spilt inn, men som vi sa, dette kontra faktisk. Ja. Gudskjelov kom der en invasjon. Vi kan ikke snakke om andre verdenskrig uten å ta med Versailles-freden. Første verdenskrig, Hans Wilhelm. Ja, vi snakket om det, Maria, som unger skulle sitte der. Reis deg, Maria, nå er det andre gang jeg... Du vil ikke det. Vi snakket om Paris-freden her i ettermiddag. Den angikk jo ikke bare Tyskland. Nei. Ungarn mistet 70% av sitt territorium som følge av fredsavtalen i Trianon-palasset i Versailles. Tyskland blir naturligvis hovedtema der, og hovedoffer. Den som skjønte faren var USAs president Woodrow Wilson. Han advarte under Versailles-konferansen mot å pålegge tyskerne for tunge krigsskadeerstatningsplikter etter Første verdenskrig, slik at ikke tysk demokrati skulle knekke ryggen. Han får Nobels fredspris for det. Han hadde helt rett, men det var ingen andre som ville høre på han. En som fulgte det opp, han ble jo da i 1939-1940 utvist fra Norge som politisk flyktning. Revolusjonens store forsvarer, Lev Trotskij, han sa da hyperinflasjon griper Weimar-republikken at fascisme er småborgerskap som går amok når hyperinflasjonen har fratatt folk sparepengene. Det var akkurat det som skjedde i Weimar-republikken i Tyskland. Du måtte ha en trillebord med sedler for å kjøpe en loff. Og dette viser denne røde linjen som går frem til valget 1932, der det tyske folk alldeles frivillig velger mann fra Linz, Adolf Hitler, til rikskansler i Tyskland. Så det er helt åpenbart, og det er ikke omstritt innenfor historiefaget heller, at Versailles-freden ble tragisk en forutsetning for fascismen i Tyskland, og Første verdenskrig var jo krigen som skulle gjøre slutt på alle kriger. Det virket ikke. Så den linjen er det viktig å være klar over, og vi var jo med, herregud. Jeg har sagt som kommentator i NRK at både Christian Michelsen og Fridtjof Nansen skal være glad de døde midt på 20-tallet. Ellers hadde de havnet i nasjonalsamling begge to. 60% av norske politiressurser, politijurister, gikk inn i NS under krigen. Det står i boken Mellom barken og veien, norsk politi under 2. verdenskrig, av Nils Johan Ringdal. Så vi har et veldig mye bredere nedslagsfelt for nazistiske og fascistiske sympatier i det vi i dag kaller Vesteuropa, enn vi liker å tenke på. Men nå skal du høre, Hans Wilhelm. Altså, det er jo Første verdenskrig som er den store tragedien til Europa. Og den kunne så lett å være unngått. Det var jo, jeg tenkte kanskje et lokalt oppgjør med Serbia og Østerrike. Jeg vil påstå at Første verdenskrig, det er det som gjorde til at vi fikk den kommunismen i Sovjet, og vi fikk nazismen i Tyskland. Og jeg vil si enda videre, og det er det, uten Lenin, nå er jeg inn på ditt toppbane her, uten Lenin vil vi ikke fått den kommunismen som i den måten vi fikk det. Og uten Hitler ville vi ikke fått nazismen i sånn han vart i Tyskland. Er du enig med det her? Ja, med et lite forbehold. Ja.
Låt oss høre. Vi snakker så stygt om Vladimir Putin, ofte med god grunn. Men han holder seg med en kringkastingssjef som har laget en fenomenal serie på Netflix som heter Trotsky. Det var Trotsky, ikke Lenin, som reddet revolusjonen. I Putins nye historiepark i Moskva har de stemplet Lenin som utilregnelig. Intet mer, intet mindre. Men det helt åpenbart at denne polariseringen mellom kommunisme og nazisme, det blir jo den største tragedien i Europa. Skjønt kommer du til Storbritannia. Når folk snakker om the big war, the great war, så mener de første verdenskrig. For mannefallet var jo meningsløst, ikke sant? Du kunne lett offre 10.000 mann for å avansere halvannen kilometer, som du tapte tre dager etter, sant? Det var jo Verdun. Så sammenhengen mellom dette med polarisering, kommunisme og nazisme ble en tragedie, ble også en tragedie innad i Tyskland. Fordi ikke bare det at nazistene tok over, men Stalin slo jo hånden av de tyske kommunistene og henrettet hele sentralkomiteen av det tyske kommunistpartiet som flyktet til Moskva. Du hadde slike ting også. Vår egen legendariske kommunistiske motstandsleder og leder av NKP, Peder Furubotn, holdt på å sette livet til i Moskva under Moskva-prosessene i 1938. Og vi har jo sønnen til hans sikkerhetssjef med oss på vårt prosjekt neste år, professor Torgrim Titlestad, som er Norges største ekspert på Peder Furubotn, som er en av de største legender fra norsk motstandshistorie. Ja, det er mye å snakke om her. Du skal jo ha turer, Hans Wilhelm, han har jo turer i Østerveg, og har vært, ja, St. Petersburg og Moskva, flere turer, for vi har tre turer med han hvert år. Har turer til Georgia, til Ukraina, du har turer til Ungarn, og vi tidligere Jugoslavia, og vi planlegger nå neste år også Baltikum. Og det er også et jubileum neste år, Hans Wilhelm. Ja, det er alldeles riktig, og det er et viktig jubileum. Og det er blodbad i Vilnius 13. januar 1991. Det er 30 år siden, Gud bedre. Jeg fikk Litauens frihetsmedalje for min journalistiske innsats der. Litt selvskryt skal du høre på, Rasmus, for det kommer fra hjertet. Ja, men du var der også, du. Og det var nettopp det jeg sa. Du var der jo der, midt i heksegryta. Ja, men det som er viktig med det som skjer i Baltikum i 1991... De som er gammel og spoler tilbake vil huske den menneskelige kjeden våren 1990, der baltene står skulder ved skulder gjennom tre land og vil bryte lenken med Sovjetunionen. I Moskva hadde du fått en rar leder som het Mikhail Gorbachev, og han brukte et uttrykk som het glasnost, åpenhet. Ingen trodde på det. Fordi alt for mange hadde mistet livet rett og slett ved og si sin mening gjennom 10 årene. Vitsen på russisk var jo hvorfor Sovjetunionen var verdens dyreste land å gå til tannlegen i. Jo, fordi folk fikk trukket tenner ut gjennom baken. Årsaken til det var at ingen torde åpne kjeften. Det var humoren. Så sitter denne mannen i Kreml fra 1985 og sier glasnost, åpenhet, ingen hørte på. Bortsett fra i Warszawa, i Budapest, i Praha. Der begynte de å lytte. Det ikke så mange vet er at Mikhail Gorbachev hadde vært romkamerat i 5 år med sjefsideologen for Praha-våren i Tjekkoslovakia i 1968. Han var sågar forlover i Gorbachevs bryllup, Zdeněk Mlynář, høyrehånd for Aleksandr Dubček. Så Mikhail Gorbachev er dokumentert veldig tidlig i kontakt med det som blir de mest liberale lederne innenfor ettpartisystemene i Øst. Dette ekkoet på glasnost-appellen fra Budapest, fra Warszawa, fra Praha, genereres tilbake til Sovjetsamfunnet gjennom Litauen. Hvorfor? Jo, fordi Litauen hadde en polsk minoritet på 8% av befolkningen som hadde hørt evangeliet fra slekt i Polen.
Og slik genereres dette tilbake til Sovjetunionen. Surstoffet kommer inn til sovjetsamfunnet via Litauen. Og det begynner allerede i oktober på Allehelgensdag i Vilnius i 1989. Sånn, da er vi altså et par uker før Berlinmurens fall, og litauerne begynner å sette lys på gravene på Allehelgensdag, blir slått ned med dubinki, langkøller, av opprørspolitiet som mente dette var nasjonalisme. Det var da de begynte å kalle langkøllene for demokratisatorene. Og dermed så faller regimen. Mikhail Gorbatsjov skifter ut partiledelsen. Da var jeg der også. Og det skjer lørdag 20. oktober 1980. Nei, nå ljuger jeg for dere. 1988. I løpet av en time er det 1 million mennesker på gaten i Vilnius med fakler, der de får ta over katedralen sin, den katolske katedralen, som hadde vært arkitektmuseum siden 1950. Da skjønte vi at nå er du på et sånt veikryss, hvor det ikke er noen vei tilbake. Og det er ganske uomstritt i Russland at det som skjer i Baltikum i 1988 og 1989, det er det som reiser opposisjonen mot ettpartisystemet i Sovjetunionen, nemlig paragraf 5 i den sovjetiske grunnloven, det sovjetiske kommunistiske maktmonopolet. Og dette er overturen til sammenbruddet av selve supermakten Sovjetunionen og Warszawapakten. Og supermakten Sovjetunionen gikk til grunne, er lagt ned, nyttårskvelden 1991. Ja, var ikke du der da? Jo, vet, det var mye rart som skjedde da. Ja. Det begynner lørdag 8. desember. Da inviterer ikke Boris Jeltsin Mikhail Gorbatsjov til en liten by vest for min som heter Bjelavirskaya Pushina. Men han ber parlamentsformannen i Hviterussland og Ukrainas dagferske president kommer, og så oppløser de Sovjetunionen der. Og apropos de tragedier vi ser i dag, det kunne vært løst. Daværende president i Ukraina, Leonid Kravchuk, fortalte at han reiste til det der møtet og følte seg trygg på at onkel Boris, som vi kalte Jeltsin for, skulle si med sin litt grove stemme at når vi ukrainere og russere skiller oss etter 350 år, så vil naturligvis vi ha Krim med oss videre. Hadde Jeltsin sagt det denne lørdagen, ja, så hadde Ukrainas president slått sammen hele og sagt, selvfølgelig kamerat Jeltsin. Og så legger Kravchuk til. Men så ble Jeltsin drita på ettermiddagen og glemte hele helvedes Krim. Må aldri undervurdere den subjektive faktor i internasjonale relasjoner. Så kommer vi til 25. Da 25. desember nedlegger Gorbatsjov sine verv, og så er det snipp, snapp, snute, som parolen og vitsetegningene i Budapest gikk på den tiden. The party is over. Og det var det. Partiet var ferdig. Sovjetunionen ble nedlagt. Hvor mange er det i forsamlingen her som har reist med Hans Wilhelm? Opp med han da. Ja. Vi har et forbedringspotensial. Absolutt altså, det kan du si. Men kan du si veldig kort om det du synes du setter pris på høydepunkter på turene til St. Petersburg og Moskva? Bare litt grann. Vi kan ikke gå i detaljer på det. Men nei, det kan vi ikke. Men nei, det er klart at jeg tror veldig mange nordmenn, hører dere meg bra bak, ikke er så veldig bevisste på samme breddegrad som Oslo og Stockholm ligger, der en by på 5,5 millioner innbyggere. Ja. Keiserbyen St. Petersburg. Jeg har et ekteskapsproblem knyttet til den byen, for min kone Julia er fra Budapest, og så har jeg vært uforsiktig å si at for meg er de tre vakreste byene i Europa St. Petersburg, Praha og Venezia. Så ser hun med dådyrøynene på meg og sier, hva med Budapest? Den er jo storslått den nå. Men hvis du går på det spesifikt estetiske, så er St. Petersburg verd en messe. Ja. Som vi for øvrig sier om Paris. Ja. Mitt inntrykk er at fotefarfolket setter pris på disse turene. Og jeg må jo si om kontingentene, dette med, jeg er ferdig med 5 sesonger, dette skulle vært den 6. Ja. Det er at dere
jo farende folk, men dere også veldig godt skolerte mennesker som reiser med fotefar. Og det merker sånne som meg. Her står det turguide for fotefar. Det merker du på interessen og bakgrunnskunnskapene til folk. Så det et veldig stimulerende publikum å drive daglige forelesninger for. Vi ser jo på store underverker som Europas lengste hovedgate, Nevskij Prospekt, Vinterpalasset. Guiden vår i St. Petersburg pleier å skremme fotofarturister med at hvis dere står ett minutt ved hver kunstutstilte gjenstand i Vinterpalasset, så kommer dere ut om 8 år. Så da har Bjørn Sørheim som sitter, hvor er du Bjørn? Der er du. Da må han kuske folk gjennom Vinterpalasset. Det er en stor estetisk opplevelse å komme til St. Petersburg. Og så tar vi snøgtoget til Moskva, 4 timer fra sentrum til sentrum, og kommer til, vi bor et spøtt fra Kreml. Det er veldig forskjellige opphold i St. Petersburg og i Moskva. Så de turene er det mitt inntrykk av at vi selger lett. Og nordmenn har jo et, og det er ganske spennende egentlig, fordi vi har hatt en kald krig, vi har for så vidt en ny kald krig nå, men det påvirker ikke tenkende nordmenns interesse for dette verdens største geografiske land, for det er det Gud bedre meg også. Så vi skal jo fortsette å selge Russland. Ja. Det skal vi gjøre, og det er jo en tid, ikke minst med dette koronaviruset, så har det vært en prøvelsens tid for russere. De har gjort noe de er veldig gode til, for tide. Ja. Og dermed så har det kommet som en overraskelse hvordan tallene på døde i Russland har skvettet i været. Men russerne selv har jo en selvoppholdelsesdrift. Så for å si det veldig norsk, de brøt hytteforbudet og reiste på landet samme faen. Det reddet mange liv. Men det er klart de har ikke vårt helsestell. De har ikke vårt smittevernutstyr. De bor tett i Moskva der i dag, Europas største by. 15 millioner innbyggere. 500 000 mer enn i London. Men mitt inntrykk er at når vi tar folk på vandring, Bjørn og jeg, på Æreskirkegården, Nyjomfruklosteret, og ser på Nikolai Gogols grav og Nikita Khrusjtsjovs grav, og det har vi til og med gjort, Bjørn, i snøvær, da er det mitt inntrykk av at fotefarfolket føler en nærhet til historien. Når de står på graven til Dmitri Sjostakovitsj, ja, eller Anton Tjekov, eller hvem det nå kan være. Og Jeltsin. Og ikke minst, vi begynner alltid, og Rødbergen forretningshemmelighet, vi begynner alltid med onkel Boris, som ligger ved inngangen, og som jeg hadde et minst like nært forhold til, som til Mikhail Gorbatsjov. Jeg tror at jeg intervjuet dem for Dagsrevyen, hver av dem, en 40 ganger omtrent, hver av dem. Så den banerekorden står på Marienlyst, får vi se hvor lenge han står. Ja. Jeg har selv vært med på den med deg en gang, og på minnesteinen til Boris Jeltsin. Når du nærmere russisk historie kan ikke du komme når Hans Wilhelm står der og snakker om Boris Jeltsin, og folket er litt blank i øynene, det må jeg si. Få lov å reklamere litt for turene til Ukraina. Det som jeg egentlig kan noe om her i livet, det er døde russiske bønder. Jeg tok hovedfag i historie på jordbrukskollektiviseringen under Josef Stalin, perioden 1927-1932. Mikhail Gorbatsjov skriver om det i sine memoarer. De kom i 2 bind nå de siste 3 årene, og hans konklusjon var: det gjorde at jeg mistet min barndom. Ja. Det er ikke rart han ble som han ble. Men du har et annet land som er for mange, og det som Hamsun har skrevet om, som heter Eventyrlandet. Georgia, det er et spennende land, ikke sant? Det er jo det legendariske Kaukasus vi snakker om. Med hovedstaden Tiflis på gresk,
som du påtreffer i oldtidens skriftstykker i gresk litteratur for 3000 år siden. Betyr de varme kildene? Så vi flyr jo inn da til denne utrolig vakre og hjemsøkte byen, ødelagt mye av jordskjelv. De jobber nå med å bygge opp igjen det, men det skjedde på begynnelsen av 2000-tallet. Men det er jo et utrolig møte. Husk at da dere, i hvert fall dere som på min alder, gikk på skolen, så lærte dere at grensen mellom Asia og Europa gikk ved Bosporus-stredet. I dag gjør det ikke det. Georg er med i OSSE, vi har ambassade der. Naturen er jo et stykke for seg. Å gå i Tyrkabadet, svovelbadene i Tbilisi, da er det ikke bare fotsoppen du renser sjelen din også. Så tar vi fotet fra folket med til Stalins hjemby. Vi tar det helt opp til grensen mot Russland og Nordkaukasus store fjelltopp Kasbjek, hvor bjørn, og det er utrolig bjørn, hvor mye folk du får til å klatre opp til klosteret vårt på 3000 meters høyde. Det gjør de. Og de som da er like lat som meg, de tar minibuss. Så det er ingen skam å snu. Der er jeg en ivrig talsmann for litt for sånne offensive fotturer. Så har vi så langt drevet det helt ned mot grensen til Iran, sør for Dagestan, til Kharheti-området, og besøkt en vinbonde der. Så Georgia er virkelig eventyrlandet som Knut Hamsun skrev om. Og vi har en veldig gøy gateseanse. Vi har en fenomenal kollega, Sven Våge, som har bodd der i 20 år. Han er Norges største ekspert på georgisk musikk, bor fast i Tbilisi. Fordi den store Knut Hamsun bodde på ett hotell der, og rett over gaten bodde Dagny Juel. Vet dere hvem hun var? Ja, hun var elskeren til Edvard Munch og Strindberg samtidig. Hun ble litt lei av kjøret deres i Berlin, så hun da ender i Tbilisi gift og er markert med minnetavle i Tbilisi. Hun var en av de store fra Kristiania-bohemen, bodde mye i Berlin, og ble myrdet av en sjalu polakk. Så vi går igjennom Dagny Juel og Knut Hamsuns hopehav i denne byen, som er en av de eldste hovedsteder som vi kjenner skriftstykkene på. Men du som har vært så mye i Russland, hvordan ser russerne på oss nordmenn, og du kan si hvordan, når vi kommer, du kommer i gruppe med nordmenn i fotefar, hvordan ser russerne på oss? De vet for det første mye mer om oss enn hva vi vet om dem. Særlig den eldre generasjonen. Og det er lett å forklare hvorfor. Ikke sant? Under hele sovjettiden så kunne de aldri reise utenlands. Det kompenserte de ved å lese. Så hadde Norge en kjempeambassadør. Vi besøker alltid hans grav. Han var romfartslege. Og lege på Ra 1 og Ra 2-ferdene til Thor Heyerdahl. Han er Yuri Senkevich. Han hadde et TV-program, han som gikk 6:30 hele 70-80-tallet, og det het Kinoreiseklubben. Og Norge fikk 25% av all sendetiden. Det var ikke noe sånn samfunnskritisk journalistikk, det var mer sånn National Geographic. Jeg husker under Alta-aksjonen i 81, tilbød jeg jury gratis TV-team for å vise intelligensiaen fra Universitetet i Oslo, som hadde lenket seg i nullpunkt i Stilla. Det var da politiarene gjennomførte trøst- og bærelinjen. Husker du det? Der svarte Senkevich, han ville ikke ha noe kritikk av Norge i programmene sine. Det var et glansbilde av kongeriket Norge, du ikke vil tro. Men så kom det jo tross alt 100 000 sovjetiske krigsfanger hjem fra Norge i 1945, og de hadde følt medfølelsen fra Norge, ikke minst i min hjemby Bergen. Da var det 30 av disse 100 000, og de var der hele sommeren og høsten 45 før de ble repatriert. Det satte merker. Så har vi noen fantastiske ambassadører da i våre idrettsfolk. Thor Heyerdahl er definitivt et navn som har vært kjent for, ja, verdensberømt nordmann.
med Kon-Tiki-ferden og alt dette, blant alle som over 50 år. Og den mest berømte nordmann, for de som under 50 år, Bjørn Dalen. Ja. Og du snakker, han elsket over 11 tidssoner. Det merket vi under vinter-OL. Og våre idrettsfolk, generelt skøyteløperne, Knut Johannesen, Fred Anton Meyer, hva de nå heter alle sammen, de hadde jo korresponderende navn, strålende ambassadører. En av de som elsket Norge, dere som eldre husker, Yevgeni Grishin, verdens raskeste på skøyter, kunne ikke få nok av Norge, og de vel kjent. Våre skiløpere, våre skøyteløpere, vil ikke si at våre fotballspillere står like sterkt, men idretts-Norge har vært en fenomenal ambassadør. Så kan de sin Hamsun, så kan de sitt Ibsen, og moderne litteratur. En av de som russiske barn kjenner godt er Annikat Vestli. Og jeg hadde en litt opplevelse av hvor sint de kunne bli på meg, og det var et TV-program som Nestor i russisk teater laget om. Han satt opp Per Gynt på Lenkom teater i Moskva. Sakharov heter han. Han er nå fremdeles aktiv, 85 år. Han satt opp Per Gynt og fremstilte Per som en frihetstørstende med kraft til å bryte opp fra det lukkede bondesamfunnet i Gudbrandsdalen. Og dette ble det TV-programmet da. En ting var at de viste Per Gynt på TV, så hadde de en TV-program som heter Apokryfe, Bøkenes bok, og der var Steinfelten invitert, fordi jeg har Per Gynt-prisen fra Stortinget. Og da tenkte jeg at skal det bli debatt her, så må du banne litt i kjerka. Alle de sovjetiske eller russiske spesialistene på norsk litteratur var til stede. Så sier jeg at Per Gynt var en prachajimets, en slask. Han lurte Morosa, han bedro Solveig, havnet på galehus i Kairo, sant? Så dro du hele leksen. Og disse russiske litteratene ble helt sjokkert. Kun deres Nestor, en kvinnelig professor i litteratur, var enig med meg om at Per Gynt var en slask. Og det mener jeg i fullt alvor han er. Vi har hymnet Per Gynt alt for mye. Og vet dere hvorfor Ibsen skrev Per Gynt? Han var rasende fordi vi sviktet Danmark i den dansk-tyske krig i 1864. Der ser dere. Sånne ting fortier vi i Norge. Men leserbrevene og telefonene til NRK-kontoret i Moskva viste at noe tøys med Per Gynt skulle ikke vanlige russere ha. Og jeg kan bare nevne at jeg har i min bokhylle hjemme Knut Hamsun, St. Petersburg 1910, samlede verk. De var ikke kommet ut på norsk engang. Men du, Putin, han har laget en film, vikingfilm, som er berømt. Hva er det med den filmen? Ja, det er jo en folkebevegelse som reiser sommeren rundt i Norge og lever på norrønt vis. Ja. De begynner hos meg ved Borrehaugen i Vestfold, og så kommer de hit. Ja. Denne filmen heter Viking. Og i russisk historie så har du den eldste skriftlighet, den heter Povest Vremennych Let, eller Nestorkrøniken, den fra slutten av 800-tallet. Og der står det at da slavene skulle finne sin drott, så dro de over havet fra en by som heter Holmgar, det Novgorod, der mennene var høye med rødt skjegg, til Rus. Og dette Rus gir det gamle navnet til Russland. Det heter Rus, så blir det Rasia. Det er Roslagen i Sverige. Det har vært bjelken i deres forståelse for etableringen av Russland. Så var det en middelalderhistoriker, han var medlem av Vitenskapenes Selskap i Trondheim, Aleksandr Gurevich. Han er død nå, men jeg hadde den lykke å kjenne han som student. Han hevdet at nei, det var ikke Sverige. Det var Norge som var det russerne støttet seg til når de etablerte sin første stat. Og dette har Putin og hans regime
latt nedfelle i denne svære filmen som heter Viking. Den tar utgangspunkt i det landskapet dere i dag kjenner som Kiev. Og Kievska Rusj, Kiev-Russland, er jo den eldste statsdannelsen. Og i de russiske annalene står det at storfyrst Vladimir får hjelp av en prins Olof. Kan dere gjette hvem det er? Nei, men det skal vi dra. Kan dere sitte og fundere på denne prins Olof? I midlertid, for å bare sluttføre filmen, da russiske stormenn i det området vi kjenner som Kiev søkte støtte mot ytre fiender, dro de til slekt og frender i Norge, da dro de til Kaupang i Vestfold. Og det er det filmen bygger på. Kaupang er jo vår eldste, så å si, bylignende. Ja, Kaupang i Sogn. Jeg snakker om det som ligger i Vestfold. De kom ikke inn Sognefjorden. Nei. Mye senere kom keiser Wilhelm. Ja. Nei, slik at i dag er det Norge de forankrer oppkomsten av en russisk stat til. Så nevnte jeg denne prins Olof. Min kollega og venn Halvor Kjøn har skrevet en morsom bok, han er også faghistoriker, som heter Vikingenes Gardarike. Og dette er et eget fotefarforedrag. Ja. Jeg skal ikke holde hele Rasmus. Nei. Vi kalte det jo for Gardarike. I 1028, de som er interessert i kristendom, de pleier å dra med fotefar til Normandi med Sylfest Lomheim, som forklarer hvordan Olav Haraldsson la seg døpe der. I Roa. Ja. Og så tar jeg over når han kommer til Holmgard i 1028, for da har han pisket ut av Norge. Mm. Og søker ly hos en svoger, tsar Jaroslav den Vise. Og der er han i 2 år på religionsshopping, før han reiser hjem for å kristne Norge. Vi vet at ikke det var en suksesshistorie. Stiklestad 29. juli 1030. Og Olav Haraldsson etterlater i Holmgard, Novgorod, sin lille gutt, sin sønn Magnus, som dere kjenner som Magnus den Gode. Han blir fostret opp av en russisk tsar. Og 7 år etter slaget på Stiklestad blir denne tsaren sågar svigerfar for en yngre halvbror av Olav Haraldsson, Harald Hardråde. Han gifte seg med dottera. Med datteren. Han måtte først overbevise svigerfaren ved å dra på korstog til Miklagard, datidens New York, Konstantinopel. Så allerede fra høymiddelalderen er det meget godt dokumentert nære dynastiske forbindelser mellom Norge og Russland. Så i det vi gjør på fotefar, da drar vi 1000 års historie mellom Norge og Russland, og minner om, ikke minst siden dere her oppe er så stolt av keiser Wilhelm, at de var noen 4 fettere. Det var keiser Wilhelm, det var tsar Nikolai den andre, og det var King George the Fifth. Alle barnebarn av dronning Victoria, og den fjerde, tsarens yndlingsfetter, kong Håkon den 7. Så det er også en historie vi drar. Og slike ting, det at tsaren, i dag er jo han kanonisert i Russland, siden vårt utgangspunkt var, hvordan ser russerne på oss? Vel, denne tsaren med sine meget sterke bindinger til Håkon den 7. Var den første, det første statsoverhodet som anerkjenner Norge som suveren stat i 1905. Vi kvitterte i desember 1991 ved at Norge ble den første stat som anerkjente Russland som suveren stat før Sovjetunionen var oppløst. Men tenk deg altså, hvis vi ikke hadde første verdenskrig, så hadde vi hatt dynastier rundt omkring i Europa, mye stoff for illustrerte blader. Vi hadde hatt tsaren i Russland, vi hadde hatt keiser i Tyskland, vi hadde hatt konge i Italia, vi hadde hatt konger rundt i Østeuropa. Kan jeg tenke hvordan Europakartet hadde sett ut? Ja, men de hadde døde under pandemien, for det var sånn innavlet at de hadde krepert på grunn av underliggende sykdommer, så det hadde blitt republikker altså, litt. Jeg tenker på sånn kontrafaktisk. Hva hadde skjedd hvis det ikke hadde skjedd? Ja. Altså, tsaren har ikke vært avsett uten krigen. Jeg kjente veldig godt borgermester Anatolij Sobchak i St. Petersburg.
Og han var spesiell på den måten at han hadde en kontorsjef som het Vladimir Putin, og en kontorassistent som het Dmitri Medvedev. Og han elsket sånn, sånn som du var viss. Og hans store vits, det var løsningen på krisen i Russland. Det er også et var-viss, for den pågår fremdeles. Nå må se om jeg kan klare å huske dette. Jo, det var tre løsninger på krisen i Russland ifølge justprofessor Anatoly Sabchak. Han var justprofessor i det sivile. Den sannsynlige utgangen på krisen i Russland ville være at vår Herre tok alt i sine hender. Den usannsynlige utgangen på krisen av Russland var at Vesten ville hjelpe. Og den utenkelige utgangen på krisen av Russland ville være at russerne hjalp seg selv. Sitat Anatoly Sabchak. Det er farlig å leke med kontrafaktisk. Ja, det er det. Men vi må ha litt sånn... men det er jo morsomt. Det er morsomt, ja. Nei, men vi kommer til vegs ende da, Hans Wilhelm. Ja, vi har snakket om Georgia. Og vi har snakket om Hamsun. Vi har også et problem som er vanskelig, og det er jo de etniske minoritetene i øst. Ja. Det er et veldig stort uløst problem i mange land. Vi har etter måten beskjedent problem i Norge, vår samiske minoritet. I Østeuropa er det stort. Vi har ikke snakket om det, vi har ikke snakket om jødenes Nei. Historie. Det gjør vi under fotefarturene, for vi føler at vi skal gi dere et bilde av de samfunn vi inviterer dere til, som er realistisk. Derfor har det vært viktig å kunne russisk, for det er mye samfunnskritikk i russiske kilder, og vi har jo noen godt voksne lokale guide-damer som står og passer på meg når jeg legger ut om disse tingene. Det er ikke umiddelbart lett å forstå, fordi det er så forskjellig historie i forhold til det vi har. Og som mine to barn som er halvt ungarske sier, det er ren griseflaks å være født i Norge. Ja, det kan være en god avslutning. Vi har sett en ramme på en time, og det har vi gått litt over nå. Takk for at du tok turen, Hans Wilhelm. Det er litt hjertet mitt som ligger i Leikanger og Fotefar etter vårt samarbeid fra 2014. Det er en glede å ha deg som reiseleier og foredragsholder og guide på turene. Tusen takk for du med oss. Takk for at jeg fikk komme.